Velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. I dag så skal vi endelig unboxe GoPro 9! Hvis du liker unboxinger, smell gjerne like på denne videoen her, da det betyr veldig mye. Og er du ny og føler for det, gjerne abonner på kanalen også. Hovedsakelig så skal jeg bruke GoPro 9 til å streame med. Du kan nemlig laste ned noen sånn server og bla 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 bla. Og så kan du streame fra GoPro inn på PC-en din. Så du kan bare ha PC-en stående, så får du alerts og alt det der. Men det den ser er det som skjer på GoPro. Så planen er å bruke det til blant annet Subbaton og lignende. Og i real life streamen skal jeg ut en liten tur. Her kostet 4650 kroner, tror jeg. Dette er også kjøpt fra selve GoPro sin side. Jeg måtte ikke betale noe ekstra toll eller noe sånt, for det var bakt inn i prisen. Selve kamera kostet egentlig 4200, men så måtte jeg ha med sånne ekstra GoPro-medlemskap for å få pakkeprisen, da. Først og fremst så står det liksom forskjellig informasjon her, da. Blant annet at det er slow motion, du kan dykke med den og bade med den ned til 10 meter, og du skal kunne filme i 4K og 5K. Det har jeg aldri hørt om før, faktisk. Voice-kontroll, data-overanalyse, live-streaming, raw-fil, touchscreen, webcam-mode, superfoto, og masse sånt, da. Så er det en sånn app du kan laste ned. Vi kan jo starte med å åpne eska. Jeg har en GoPro 6 som vi skal ta så sammenlignende opp med etterpå, tenkte jeg. For å se om vi ser veldig forskjell på bildet, men jeg føler egentlig ikke det. Nå begynner det dessverre å bli litt mørkt ute, eller litt sånn skumring. Og erfaringsmessig så er ikke GoPro så veldig flink til å ta opp lyset på lik linje som det kameraet jeg bruker nå. Men vi får bare se. Sånn ser faktisk selve veska vi får med til GoProen. Den er veldig liten og kompakt. Vi kan jo se forskjell på den og den jeg har til 6'eren. Den er dobbelt så stor. Og den kjøpte jeg, eller jeg husker ikke om den fulgte med, men jeg tror faktisk jeg kjøpte den utenom til 6'eren. Og det her er den til 9'eren. Jeg liker noen ting er mer kompakt og det ikke er så sinnssykt stort. Vi kan jo se hva som er oppi. Her er den virkelig spart på plassen. Jeg synes GoPro 9 var faktisk litt stort. Muligens jeg tar feil, men det virker mye større enn 6'eren. Vi får med en sånn her flytende håndtak, holdt jeg på å si. Hva heter det? Ikke gorillapod heller, men sånn du kan holde. Stå helt stille. Sånn har jeg fra før etter GoPro 6. Den flyter, og det er genialt. Vi får med en liten sånn klippe. Her er også laderen. Den virker som den var veldig, veldig massiv. Åh, der ja. Herregud, jeg må omtrent bruke begge hendene for å få den opp. Det virker egentlig... Ja, det er magnet på den til og med. Det er jo dritkult at det er magnet på den. Så da kan du sette den opp mot kjøleskap og lignende, da. What? Det hadde jeg ikke forventet. To batteri. Et ekstra. Jeg håper det er litt strøm på den, så jeg ikke må lade den opp. Men jeg er litt redd for at jeg må lade opp det ene batteriet. Det er også superdig, i hvert fall hvis jeg skal ha en real life stream. Eller ta med det på stranda, eller sånne ting. Jeg vil ikke være redd for at det lader seg fort ut. For jeg føler at min GoPro 6, i hvert fall, er veldig, veldig kjapp på å lade seg ut når det kommer til, hvis du bruker det hyppig og filmer mye med det. Vi har da med disse der vanlige som du setter fast GoPro på, som du også kan feste fast i for eksempel den her da. Og så setter du GoPro fast den der. Ha med en sånn ekstra, og så sånn du kan teipe fast eller lime fast i bilen for eksempel, eller lignende. Og den her klippa her også, til GoPro. Og mange deler her. Klistermerker og minnekort, eller mini SD-kort, er det ikke det det heter da? Micro SD er det faktisk det heter. Det var også derfor jeg kjøpte den pakka her, for det var så mye ekstra med som vi vet vi trenger. Dette er 32 gig. Kanskje ikke det største mikrokortet, men jeg tror det skal funke. Så er det bruksanvisning, og så er det subscribe til GoPro, og hvordan du liksom har noen spørsmål og lignende. Og så, her har du GoPro 9. Jeg er jo vant til at du har det greiene du har rundt GoPro, men det ser faktisk ut som du kan bare ta ut i her. Og så setter du det GoPro-greiene rett sånn, så du trenger ikke sånn ekstra feste rundt. Jeg kan vise deg hva jeg mener, men uansett, sånn kan du sette den. Nei, det er ikke noe ekstra. Den skal bare være sånn virker, liksom. Og så, jo, minnekort, batteri og til å overføre filer. Veldig, jeg sleit litt med å få den opp, men det er sikkert sånn den skal være, litt sånn hard å få opp. Jeg synes den var stilig. Jeg tror faktisk du kan se deg selv i den skjermen her, kontra hva du kan gjøre med de andre GoPro-ene. Men la meg vise dere 6'eren som jeg har her, i den store veska mi. Jeg har jo da et sånt stort rom, ikke sant? Og ting jeg legger her og der. Det er den her jeg mente. For den her kan jeg bare, litt hard den her også, ta av. Og så kan jeg poppe ut GoPro. Der har du GoPro uten det der greiene rundt hele. Men ja, 9'eren er en del større. Både skjerm foran, bak og linsa er vel kanskje litt større den da. 6'eren, 9'eren. Spennende å teste dem opp mot hverandre og se hvordan den blir. Men da vet vi det da. Det er mye enklere å sette på den og måtte ta ut og inn det der dekselet der. Her er det bare poppet under på 9'eren da. Men la oss sette et batteri og håpe på at det er ladet opp. Da har vi måtte gått inn på appen og lastet ned appen og sånn. Du kan faktisk se deg selv forfra, så det blir sånn lite sånn... Du ser rett og slett hva som skjer, og det er sykt digg.
som dere ser i skjermen der. På 6-eren så står det bare hvor mye batteri du har igjen, hvor mye du kan bruke noe sånt. Først og fremst kjempepluss, for det har jeg savnet litt, sånn du faktisk kan se at du filmer også. Og hvis du har lyst til å bruke det som cam til stream, så kan du liksom bare snakke med det, og du kan se deg selv. Nydelig. Det pluss i boka. Nå tenkte jeg at jeg skulle stille inn mest mulig like innstillinger på GoPro 9 og GoPro 6, og så skal vi sette dem opp mot hverandre. Teste mikken på hver GoPro, og sjekke bildet om vi merker noen kjempestore forskjell. Jeg tror kanskje vi merker litt forskjell på lyden, og jeg håper vi faktisk gjør det. Så blir det spennende å se hvordan man i det hele tatt kommer inn på innstillinger, og hvordan man skal gjøre alt det greiene her. Jeg har faktisk kjøpt en powerbank her, som det var tilbud på. 300 kroner. 30.000 mAh er det her. Jeg vet ikke helt hva det står for. Så den her skal du kunne bruke sånn sammenhengende 20 timer mens GoPro'en er på, liksom. Dritung. Så jeg kjøpte den her, da. Tilbud på komplett. En perfekt powerbank. Du kan koble til liksom det meste her. Så den skal vi bruke under livestream. Det er kanskje litt kort kabel i den, så jeg har vel kanskje en USB-forlenger, den tenker meg om. Som det går kanskje an å koble inn i den og inn i den. Det tror jeg faktisk. Touchen er mye lettere på den enn 6-eren. Det er muligens at 6-eren min begynner å bli litt sliten. Og da har jeg gjort mitt beste for å få dem til å ha mest mulig lik innstilling. Begge stod på 1080, 60 fps og super wide. Jeg lurer på om det kanskje kropper litt inn på 9-eren, fordi det var noe sånn der når du skulle ha på stabilisator. Muligens gjør det samme på 6-eren, jeg vet ikke. Men jeg har prøvd å få samme innstillinger, mest mulig samme innstillinger da. Jeg har hatt litt problemer med den faktisk, så nå frøs den. Dette er 6-eren. Så jeg skal prøve å fikse det, og så skal jeg gå ut og så tar jeg opp et lite opptak av GoPro'en, og så satser vi på at det er noenlunde likt da. Dette er mikrofonen til 6-eren. Den er jo grei. Det er jo ikke det beste, og så synes jeg den er veldig lav. Veldig, veldig lav. Begge to er nå på super wide i form, men jeg tror GoPro 9 sis ikke er så vid. Jeg er litt usikker som 6-eren sis. Det blinker noenlunde likt, så du klarer å se veldig godt at de går. Hei, Sam! Hei, Pippin! Her er bil. Så er det her lyden til GoPro 9 i selve bildet jeg ser nå, så synes jeg GoPro 9 ser mye smoothere ut, men det kan være selve kamera eller liksom skjermen da, som er bedre i kvalitet. De ser ganske stabil ut begge to. Det ser ut som stabilisator funker ganske greit på begge to. At det ikke er noe sånn kjempe forskjell. Så hvis dere ser med den, så kan dere få se. Jeg ser jo meg selv veldig godt i 9-eren. Jeg kan jo slå av skjermspareren, for jeg kommer på en sånn skjermsparer etter noen minutter, sånn at jeg ikke klarer å se meg selv. Men her kan du se både batteri, mye minne du har på kortet ditt, og hvor lenge du har filmet. Du kan forstå det i 6-eren også. Hvor lenge du har filmet, mye batteri og mye tid du har på minnekortet, men du kan ikke se deg selv. La oss ta en liten runde rundt i gresset her, for å se. Det er veldig høyt gress. Jeg klippet faktisk gress for en ukes tid siden. 8 dager siden, faktisk. Men det vokser skikkelig fort ut igjen. Her har vi plantet nytt gress. Det var jo en trailer som kjørte inn her. Skulle hente en konteiner, og så satt den seg fast. Så de måtte komme og legge nytt jord her og plante gress. Da. Og det begynner å vokse ut allerede. Jeg er veldig spent på hvordan lyset tas inn på GoPro 9 også. Jeg håper det er veldig bra. Her står gamle bilen min forresten, som jeg skal vrake. Jeg må bare få tømt den. Det er litt lat akkurat til det, når det kommer til punktet å tømme den. Da har jeg gått gjennom begge klippene av GoPro'ene, og jeg synes faktisk mikrofonen overrasket meg veldig. Mikrofonen på GoPro 9 er jo betraktelig mye bedre enn GoPro 6. Jeg hører ikke like mye rasling når du går rundt med kamera i sånn type stativ eller håndholdt, ja, du skjønner hva jeg mener, sånn tripod-lignende greier. Og altså, det var så sykt digg å ikke høre om det. For det husker jeg irriterte meg grenseløst hver gang jeg filmet med GoPro tidligere. At det hørte veldig mye sånn støy. En annen ting jeg legger merke til på bildet som jeg synes jeg ser forskjell på, er fargene. Jeg synes det er litt bedre farger i GoPro
9, og den tar til seg lys litt bedre. En annen ting er at jeg synes stabilisatoren på GoPro 9 også er mer stabil. Jeg synes det gynger litt mer på 6'eren når jeg går med den, mens 9'eren er liksom sånn rett frem, og begge to holder jeg jo hver sin sånn stativ. Nå har jeg for så vidt gjort om endringene på GoPro 9 og stilt inn på anbefalte innstillinger, så bildet skal være enda bedre nå da. Det har jeg dessverre ikke fått filmet til dere, men det kommer garantert ut i videoer etter hvert. Nå som det nærmer seg sommeren, så blir det jo garantert vlogs fra stranda, fra vannet, fra kanskje båtturer og lignende. Jeg skal prøve å få til noen båtturer og noen vlogg og sånt. Det hadde vært sjukt digg. Så jeg er veldig fornøyd med nyhjern, og vi har faktisk fått koblet noe opp til en RTMP-server nå. Jeg vurderer å kjøpe min egen, litt usikker. Men det hadde jeg ikke klart uten Devil Mo på Twitch, så tusen takk til deg, hvis du ser denne videoen her. Det betyr veldig mye. Jeg tror jeg brukte 15 timer totalt etter jeg fikk kamera til å prøve å koble det opp mot en sånn server. Jeg har også bestilt meg sånn sekk forresten, sånn at det er sånn festesekken, så jeg kan feste GoPro der og bare starte å gå rundt hvis jeg ønsker. En annen ting jeg må bare påpeke er at jeg digget at det var sånn skjerm du kunne se deg selv i. Selv om det nå står på en sånn timer, så kan du bare slå timeren så du kan se deg selv hele tiden, og det var superdigg. For da får du sett liksom om du filmer riktig i forhold til hvor bildet blir og sånt da. Litt lite bilde, men det funker bedre enn ingenting. En annen ting jeg fant ut ettertid er at du kan lage deg egne sånne profiler med forskjellige innstillinger. Så hvis du skal ut og kjøre motorsykkel en gang og ha på GoPro, så kan du faktisk stille inn på sånne action- eller aktivitetsgreier som du selv har laget innstillinger på da. Eller så kan du stille tilbake hvis du bare skal sitte og snakke, eller hvis du skal vlogge, stille ut til det annet da. Så jeg er fornøyd. Hittil så føler jeg det var verdt kjøpet. Vi får bare se videre hvor mye det blir brukt, for jeg husker jeg angret på kjøpet av GoPro 6, for jeg brukte veldig lite. Men planen er jo nå å streame mye, mye mer på Twitch, in real life streamer og sånt. Så vi satser på det går. Ok, folkens, det var min lille anmeldelse av GoPro 9, så tusen hjertelig takk for at du så på den videoen. Du får selv legge igjen en kommentar hva du synes om GoPro, synes det var bra, dårlig eller lignende. Bruker du GoPro selv kanskje, eller kanskje bruker et annet kamera. Og hvis du har anbefaling til en mikrofon som kanskje er trådløs eller lignende jeg kan koble til GoPro, så gjerne kommentere i kommentarfeltet. Jeg tror jeg skal kjøpe meg en mikrofon, litt usikker. Og hvis du har forslag til RTMP-server jeg kan kjøpe da, som er bra og ikke alt for dyr. Ok, folkens, tusen hjertelig takk for at du så på. Vi snakker snart igjen i en annen video, ikke alt for lenge. Ha det godt.